Jeg synes alltid det er så jævlig klein. Intro er så klein. Intro. Det er ikke meg. Nei, det passer ikke meg. Det passer seg ikke. Hei, hei og hjertelig velkommen til en ny video på min kanal. Jeg har oransje hår i forhold til deg. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Ja. Vi er her i dag med Birgitte Alvik på YouTube. Og i dag skal vi lage 10 ting gutter gjør som jenter aldri hadde trodd, eller gjettet, eller whatevs. Og denne videoen er en collab med Sara og Sofie på YouTube, link i description. Hun lager 10 ting jenter gjør som gutter aldri hadde trodd. Se inn i kamera, jeg kan ikke sitte her og ta på tærne mine. Vi kan egentlig bare starte. Først sier hun at gutter liker som oftest mer naturlig jente enn jente som klasjer trynet full i sminke. Da liker de jo ikke oss. Ikke sant, ikke sant? Eller de liker jo ikke mer. Ja, det er derfor jeg synger. Nummer 2 er at mange gutter, hvis de er liksom gode venner og sånn, så sender de faen meg booty pics til hverandre. De sender drøye bilder til hverandre. Det gjør jo vi, Anto. Ja, så den er jo liksom ikke sånn veldig sjokk da. Men det er jo interessant. 3 er at enkelte gutter er veldig følsomme. Man tøffer seg foran kompisene sine fordi de er redde for å bli dømt. Oh Lord Jesus. Den tenker jeg liksom sånn. Det er fucka egentlig. Folk burde vise følelser og være følsomme. Det er søtt. Ok, nummer 4 er at mange gutter liker jenter som er hard to get. Bare sånn at de vet at ikke du er løs. Men samtidig så vil de liksom ha en sånn balanse, ikke sant? Sånn at... For hvis du er alt for hard, så... Hvis du er for hard to get, hvis de blir ignorert, så gir de opp, liksom. Ja. Og det er jo ikke helt chill, da. Men det, sånn er jo vi jenter. Ja. Vi liker noe som er litt sånn out of reach, og så reacher vi det. Og så får vi det. Jeg tar neste punkt også. Nummer 5 er at noen ganger når gutter skal snakke i telefon med jenter, eller sånn generelt snakke i telefonen, så er det sånn de planlegger hva de skal si for å unngå sånn klein stillhet. Og så glemmer de det når samtalen er i gang. Det gjør jeg også da. Sånn jeg planlegger det opp i hodet mitt. Hvis jeg skal snakke med nye mennesker. Er det unormalt? Jeg gjør ikke det. Hvorfor ikke? Begge to bare sitter og ser på meg. Ja, men det gjør ikke du heller. Nei, men jeg begynner alltid sånn, hei hvor du er. Ja, sånn, hei hvor du er. Ok, nummer 6 er at noen gutter elsker kjete jenter. Som kan gå fra å være angel to a devil on one second. If she sees you talking to another dude. Nei, girl. Ja, men jente er jo også sånn. Vi blir jo litt sånn. Nei, fordi jeg gidder ikke gutter som er så jævlig fucking sjalu. Nei, men det er sånn, man blir litt sånn. Når man blir... Når de blir sånn, når de er litt sjalu, det er søtt i starten, og så etter hvert så blir de sånn... Nei, men sånn, når de ser det liksom sånn snappe og sånn med gutta, veldig ofte, så er det sånn, når de blir sånn, hvem er det? Ja, det er litt søtt. Det er litt så grann søtt. Det var Birgitte som skulle ta det. Nummer 7, det er at gutta, de klør seg ofte på ballene, og så lukter de på rett og slett for å sjekke. Det her fikk vi faktisk bekreftet i går, da. Ja, det var ingen som gjorde det. Men de sa liksom bare sånn, oi, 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 hele tiden. Men det er sånn, jeg skjønner ikke hvorfor det er liksom sånn, klø seg, indiskrikt, og så lukte på det. Tror du at det lukter parfymer, liksom? Men jeg kan se for meg at dette er noe jente også gjør, helt ærlig. Jeg gjør det ikke. Jeg har ikke gjort det. Nei, ikke heller. Det er bare litt sånn, æsj. Jeg kan se for meg at det er sånn, noen jenter gjør sikkert det. Ja. Men du kan ikke forvente at et underliv skal lukte godt. Nei. Det er jo det, ja. Herregud. 8 er at mange gutter tror faktisk at jenter digger dick pics. And we don't. Det er faktisk bare litt sånn unødvendig. Så noter det, gutta. Stop it. Stop it. And I want your dick up in my DMs. 9 er at mange gutter tror at jenter elsker klyset og appletjekke gutter. Jeg synes det bare er ekkelt, ja. Det er dritekkelt. Pappa gutter, liksom. Det er en grunn til at det er liksom klyset og appletjekk, ikke sant? Ja. Det er ikke noen bra vibes over de ordene. Liker du klyset og appletjekke gutter? Nei. Nei. Men det er jo ikke snill. Det gjør ikke positivt. Nei, men sånn, stil. Den... Klysestilen kan se bra ut på noen. Men sånn, gutta, man klysette, men den klysette personlig. Det er den jeg tenker at den kan du egentlig bare... Den kan du legge fra deg hjemme. Har vi et punkt til da? Bare sånn for å ha en 10-er i liste. Det siste punktet vi har i dag er at gutter også kan stalke deg og være creeps og psycho. Det er ikke bare oss jenter. Så den trøster jo i oss litt mer. Ja, den er veldig sånn godfølelse for meg da. Ja. Sånn at jeg ikke er crazy. Vi er så kleine. Vi er dritkleine. Så det var denne videoen. Nei, vi håper at du likte videoen. Hvis du gjorde det, gi den en tommel opp. Og abonner på min kanal, Birgitte sin kanal. Og Sarah Sophie sin kanal. Jeg linker alt sammen in the description below. Og utenom det så chattes vi med neste video. Toodles. Toodles.